Så skiftet sjå budskapen. Folk over under gonger ytterlig budskapen. Og til høytta fatt for fremman. Og kanskje iver opphytter en budskap. Helt generelt av budskapen iver opphytter ikke samtrøy. Men vi skulle ha verden til samtrøy. Hvis vi teker tekenen på en iver opphytter budskap, det kanskje at vi har landet fortsatt over vøkster. Altså hvis landet har hatt, hvis allmenne kassene, kronene, sammansfaste, alls og spruerer hadde hatt, kommuner hadde hatt, så var det også en troplag. Men vi har vært stor iverskott. Ikke bare landet, men også allmenne kronene. Og vi tar seg jævnene med penningastånene. Penningastånene tar vi hava tøl, så sier jeg til at innlandene vekser mer enn utland. Begge ikke huser alt noen og ikke vinner. Det er så alt fyttet i påten i løtene. Og jeg som ikke kjenner iverskott av bilskap, det er prisvøkst, inflasjon. Det var 0,6% senest år. Det er ikke noe ekvistlig prisvøkst. Men, da vi kommer til selve budgetvinnene, som begge peningastånderne alltid har nevnt, hvordan vi er for landstyrene, og som vinner i huset vi er ute ved, og øsene budskapereier, så er for nok budgetvinnene gang til løten. Og her er at vi har taket apert, vi har samt om landstyrene, at vi får lakke øyløvene imot det som brunner i atlan. Og i første karmen sendte 420 millioner neste år, derfor er det min. Så snakker man om at utrasjene vekster sin egg. Jeg var ikke med helt samtrykk til. Utrasjene er ikke landskassa noen, det første tror jeg ikke samgående er vekstene vi gav om 3% i mye eller mer. Men i tar med 3% er prisvekster, lønervekster, og også skal minnes det folkevekster. Til 2000 flere føringer i fargjom, 2000 flere folk i fargjom i det, enn det er verdt samgående til vi. Hese folkene, de taler skatt og avgjølt, det er en årsøk til at det vekster sin egen svenske sammen, men de skulle sjøvende i Østene heve velferd tennast. Så det er ikke Østene truset av skipene. Så at det er en ekvislig vekster ved det skjea, man kunne lyse det minnet, da kunne jeg møte gjerne. Men nesten tar Østene Østene anser etter at det ikke vekster for deg. Tøy er at, som sagt, det er høyre kjøtt i budskapen løten når vi skal anser etter. Men det som gjør signalene ur tingsalen, og det er ikke med samgående folk om, det er fra anstående. Hvor man ikke gjør flere uløver, hvor gjør man chatta, hvor gjør man skitt. Jeg har fra anstående. Om det ikke var øyelover, så det er yngste, men øyelsen gjørt. Omfra det her som er i Østra. Takk for det her, farmer.